Nå skal jeg lage en videoblogg som ikke er så på lang tid. Sist gang jeg gjorde det var i desember en gang, så en god stund siden. Jeg tenkte å lage flere videoblogger fremover, men jeg vet ikke hva jeg skal videoblogge om. For jeg orker ikke å sitte og snakke om hva jeg har gjort hver dag, for det er nesten samme for hver dag. Men hvis du har et ønske om hva jeg skal blogge om, eller videoblogge om da, så kan du skrive det i kommentarfeltet, så får du kanskje det du ønsker å se på bloggen min. Kusset! Tulla! Det var bare det jeg skulle si. Så vær så snill. Skriv noe jeg kan videoblogge om, for jeg har ikke peiling. Ha det!